Ja, velkommen til Light Channel. Vi har valgt i dag at tage et emne op. Et emne, som handler om vores gaver, vores ofre til Gud. Og vi har inviteret Abel. Tak fordi du vil være med os og gå igennem det her emne. Jeg ved, du har brugt en del tid på at finde en del bibeltekster frem. Og det glæder vi os til. Inden vi går i gang, så ønsker vi at have Guds vejledning til at være sammen med os her. Så hvis du vil, hold en bøn med os. Ja. Ja. Ja, vår far, du som er i himmelen, vi takker dig for at vi kan ta opp dette emne, som kan være litt vanskelig og litt kontroversielt, og vi trenger din styrke og din veiledning nå. Og vi ber om at du må styrke oss gjennom dette programmet, og også alle som lytter til dette her, at de må gjøre som disse menneskene i Berøa. De gikk hjem og undersøkte om det som ble sagt, om det passer. Så vi ber om at du må lede oss gjennom dette programmet i Jesu navn. Amen. Amen. Ja, der er mange ting, mange emner. Det her er også en af de emner, som er vigtige for en kristen. Og det tror jeg, det gælder alle kristne, og jeg har også den overbevisning, at de fleste kristne har i hvert fald den overbevisning, at det er vigtigt at give Gud ære også gennem de penge, som man tjener, og den ejendom, man har. Og det er selvfølgelig også vigtigt og afgørende at gå til Gud, gå til Bibelen, gå til Guds ord, gå til en så siger Herren. Vores egne personlige holdninger og meninger må rettes efter Guds ord, ellers så har det jo sådan set ingen betydning, eller i hvert fald frelses betydning. Mm. Og jeg kan se her en af de første tekster, som du har her, findes fra Malakias kapitel 3. Og der Malakias var jo en af de såkaldte små profeter, selvom man kan ikke måle det op i hvor mange kapitler eller hvor meget de forskellige profeter har nedskrevet. Men hvad har Malakias at sige til os med hensyn til det her emne, Abel? Ja, altså det mest vanlige skriftstedet kanskje som brukes når det gjelder tienden, er nettopp dette i Malakias, det tredje kapittel og åttende til tiende vers. Og vi skal lese denne teksten her. Skal et menneske rane fra Gud? Likevel har dere ranet fra meg. Men dere sier, hva har vi ranet fra deg? Tiende og gaver. Dere er sannelig forbannet, for dere har ranet fra meg. Ja, det har hele dette folket gjort. Bring hele tienden inn i lagerhuset, så det kan være mat i mitt hus. Prøv meg nå i dette, sier herskarenes herre, om jeg vil åpne himmelens sluser for dere og utøse en slik velsignelse for dere at det ikke er rom nok til å ta imot den. Ja. Betyder det her at Gud har brug for penge? Nei, altså, det er vel bare sånn at alt tilhører Gud. Mm. Fordi det er jo han som har skapt alt. Og han har liksom bare, dette er liksom en prøve på om vi vil lyde han og vise at vi verdsetter han og det han har gjort for oss. At vi skal gi 10% av vår inntekt tilbake til Guds sak. Mm. Når det står i denne teksten her at vi har ranet fra Gud, så er det hvis at du ikke gir din tiende 10% av det du tjener. Hvis du ikke gir det tilbake til Guds sak, så har du ranet fra Gud. Og ranet, det er jo også et annet ord for at stjæle fra Gud. Ja. Ja. Fordi som du selv sagde, at alt tilhører Gud. Ja. Og det er klart at hele dette programmet her, det går jo ut på at tienden bare til kirkens konto.
Og vi kommer jo ut, vi kommer jo tilbake til dette etter hvert. Men altså i denne teksten så står det at vi skal gi det til forrådshuset, eller hva det står for noe her, til lagerhuset. Bring hele tiden inn i lagerhuset. Og vi skal snart se at det var slik i det gamle testamentet at de hadde et rom for tienden. Så det kan vi komme tilbake til. Ja. Takk. Når det står her at vi skal gi Gud en tiendedel av vores inntekter. Du har svaret på den ene spørgsmål, men betyder det at hvis vi ikke gør det, så løber Gud tør for penge, så vil Guds arbejde ikke blive udført? Ja, du kan godt se at Gud han har jo måter og midler til at styre sit værk, som vi ikke forstår. Og han har nok ikke mangel på penge, hvis det behøves. Yeah. Men allikevel så er det jo sånn at tienden er liksom bare en del av det som blir brukt i Guds verk, for du har både tiende og gaver. Og Gud kan jo sørge for hvordan midler kan komme inn til sitt verk på mange måter. Men dette er liksom en standardmodell som vi skal følge. Og som hvis vi er Guds barn, så skal vi alle gi vår tiende til Guds sak. Men at tiende er kun noget, som har med penge at gøre. Fordi når vi tænker på en af de tekster, som de første tekster, du læste på Israels tid, det var jo ikke penge. Det var ikke nødvendigvis penge. Penge, mønter og sedler kom jo senere ind. Ja, nej, men det kommer vi tilbage til lidt senere, at vi skal give tiende af alt. Ja. Så det kommer lidt senere til at definere liksom, hvad det indbefatter. Jesus, da han var her på jorden, han blev fristet af hans samtidige folk. Det spørgsmål, som er jo meget kendt i dag, og det spørgsmål, som er blevet stillet til Jesus, netop med hensyn til at give kejseren, hvad kejseren er. Og vi har en af de tekster, som du har her i præsentationen fra Matteus 22 her, hvis du vil læse den op for os. Ja, det var liksom Jesus, som sa disse ordene, da, at det gi kejseren det, som kejserens er, og Gud det, som Guds er. Og det er jo liksom litt å tenke på, at det, liksom begge ting skal gjøres. Du skal betale din skatt til staten, ikke sant? Du skal betale dine avgifter til staten. Du skal være rettferdig også mot staten. Og de skal også ha sine penger. Like mye som du skal være trofast med å gi tienden til Gud. Så samtidig så i dette skriftstedet her så skiller liksom Jesus skiller mellom stat og kirke. Ja. Du skal ikke blande disse tingene sammen. Staten skal ha sitt, og Gud skal ha sitt. Så det er liksom et skille mellom stat og kirke. Og Gud, man kan godt si at Gud har allerede lagt sin skatteprosent på plass. Ja, du kan nesten si det sånn. Og den er ikke til forhandling. Nei, det er sant. Uansett hvilken politisk parti eller hvilken regering der kommer, det her ikke noget, der hører under demokratiet eller under et demokratisk valg. Så Guds skatteprocent, hvis vi må bruge det udtryk i det, er jo sådan set fastlagt. Det er et godt poeng, fordi at skatteprocenten, som du har til staten, den kan ændre sig. Ja. Men denne skatteprocenten, den er den samme. Ja. Så det er et bra poeng. Ja. Ja. Det næste tekst her, som også handler om det her emne, en af de spørgsmål, hvem går nogensinde til krig for egen regning, er der et spørgsmål, som bliver stillet her i 1. Korinther. Og det er så en henvisning til det gamle testamente, til Moseloven her. Det er en af de tekster, som jeg ved, at det kunne godt være ret kontroversielt. Kan du komme lidt nærmere ind på det? Ja, vi skal læse teksten fra 1. Korinther brev. Den 9. kapitel og 7. til 11. vers. Vi læser hele den teksten der. Hvem går noensinne til krig for egen regning? Hvem planter en vingård og spiser ikke av dens frukt?
Eller hvem gjeter en budskap og drikker ikke av melken fra budskapen? Sier jeg dette ut fra menneskelig tankegang, eller sier ikke loven det samme? For det er skrevet i Moseloven, du skal ikke binde mulen på en okse som tråkker ut kornet. Er det oksen Gud har omsorg for, eller sier han det egentlig for vår skyld? Uten tvil er det for vår skyld at dette er skrevet. Den som pløyer skal pløye med håp, og den som tresker med håp skal ha del i sitt håp. Dersom vi har sådd den åndelige sæden hos dere, er det da for mye om vi høster materielle goder fra dere. Og dette er jo da en tekst som forteller litt at det er jo ikke sånn at en soldat liksom, han går til krig for egen regning. Han får jo liksom mat fra kongen og hans hær for å kunne drive som en soldat. Mm. Og sånn er det også med bonden. Han sår ut sæden, og han høster, og han får også godene av de produktene som han dyrker. Og det er jo egentlig et godt eksempel på, mens vi laver denne her optagelse, så er jo den amerikanske regering på vej til at lukke ned. Ja. Midlertidigt. Og en af de ting, som jeg så i nyhederne nu her til morgen, at den amerikanske statssekretær forsikrer soldaterne, at de skal nok få deres løn. Ja. Selvom den amerikanske regering ikke kan komme til en enighed med hensyn til deres budget. Ja. Blandt andet fordi de er jo ved at gå bankerot. Men han forsikrer netop soldaterne, og det fik mig til at tænke på netop denne her tekst, at hvorfor Gud bringer netop det her aspekt på banen med hensyn til i forbindelse med tine og gaver til Gud. Mm. Ja da, og det er det som Paulus har også da som konklusjon her, at dersom vi har sådd den åndelige sæd hos dere, er det da for mye om vi høster materielle goder fra dere. Yeah. Så vi vil snart se også denne teksten, at den som forkynner budskapet, han skal også leve av leve av budskapet, mm. og for å si det sånn. Fordi det var egentlig det der var meningen med opprinnelig en av de store betydninger som tinen hadde på det tidspunkt da Israel eller Gud innførte det ja. Gennem Moseloven også overfor israeliterne, at tinen skulle brukes til noe helt bestemt. Ja. Og den har vi jo egentlig understreget i den neste tekst, vi skal gå igennem her fra Nehemias bog, hvis du vil. Ja, ja, jeg vil gjerne si litt om det, hvis ja. Det er ok. Ja. Fordi det var nettopp i den gamle altså tempelet som de hadde på Salomos tid, ikke sant, og i det gamle testamentet, så hadde der et rom i tempelet som var som de skulle legge tienden. Enten det var liksom av kartofler, eller det var av gulerøtt, eller hva sier du på dansk om gul? Gulerøtt, ja. Gulerøtt, ja. Gulerøtt, eller hva det var for noe. Altså det de sanket inn fra marken, det skulle de da kunne gi der, legge der i dette rommet. Og da var det sånn, vi leser her fra Nehemias, fordi det ble en konflikt der. Mm. Og dette var jo efter at de hadde vært i fangenskap i Babylon, og så kom tilbake og skulle liksom bygge opp igjen dette systemet som de hadde der i Israel. Og da skriver Nehemias der i det 13. kapittel, jeg, Nehemias, kom til Jerusalem og oppdaget hvilken ondskap Eliashib, det var han som var da presten som hadde myndighet over lagerhuset i tempelet. Han hadde lagt til rette for Tobias. Det var en som ikke var helt på Herrens side. Ja. Ved at han hadde gjort i stand et rom for ham i forgården til Herrens hus. Dette syntes jeg meget ille om. Derfor kastet jeg alt innbo til Tobias ut av rommet. Deretter befalte jeg til dem å gjøre rommene rene. Så fikk jeg brakt inn igjen de gjenstandene som hørte til i Guds hus, sammen med grødeofferet og røkelsen. Jeg skjønte også at levittenes andeler ikke var gitt dem.
For hver av levittene og sangerne som gjorde tjeneste hadde dratt tilbake til sitt eget åkerland. Derfor gikk jeg rette med forstanderen og sa, hvorfor er Guds hus blitt forsømt? Jeg kalte dem sammen og innsatte dem igjen på plassene sine. Så kom hele Juda med tienden av kornet, mosten og oljen til lagerhuset. Og dette er faktisk en interessant beretning om hvordan denne Nehemias, han tok og kastet ut både Tobias og alt det han hadde inne i dette rommet som de skulle ha tienden. Og da han hadde gjort dette, liksom ordnet opp i dette frafallet som var sånn, så fikk folkene lyst til å komme igjen med tienden og legge det inn for Herren. Og jeg vet jo at det er mange i dag som ikke vil betale sin tiende til menigheten, fordi at de synes det er så mye som er liksom inne, frafall og elendighet som er inne i systemet. Nesten som det var her i Herrens hus. De hadde pustet, de hadde liksom latt Tobias være inne der med alle sine greier, ikke sant? Og så når de fikk ryddet bort det, så fikk folkene lyst til å være med og gi tiende igjen. Så det er også en oppfordring til menighetens ledere, og så prøve å rydde opp i det frafallet og elendigheten som foregår blant i forsamlingene, i menighetene, slik at folket får lyst til å gi tienden sine tilbake der. Ja. Det er jo noen fantastiske eksempler vi har, og vi vet jo at alle disse fortellinger som er beskrevet i det gamle testamentet, det har en stor betydning for oss i dag, og det skal jeg tjene som et eksempel, både på godt og ondt, ja. som type og antitype. Så formålet med tienden, som også på det her tidspunkt Nehemias forsøgte at genindføre, den havde en stor betydning. Fordi uden tiendebetaling, uden at israeliterne bragte de her offergaver til tempelpladsen, der kunne tempeltjenesten ikke fungere. Nej, og det så vi jo netop i teksten her, at prestene de gikk tilbake til sine hjem og sine åkerer og levde livet sitt der og dyrket sin egen mat og sånne ting. Men når de fikk ryddet bort det her, så kom de tilbake. Ja, så det var jo primært fordi præsterne skulle jo kunne leve eller overleve af disse offergaver, således så de kunne koncentrere sig om at gøre det arbejde, som de bare blev kaldt til. Ja, og derfor så ser vi også det, at det er veldig vigtigt, at liksom præsten og de som er ledere, at de leder i harmoni med Guds vilje. Mm. Hvis ikke, så vil folket, de tenker også selv, vet du. Ja. Og de ser at når det er så mye galt, så har de liksom problemer. De vil gjerne gi sin tiende til de som står frem med de rette prinsippene, og som løfter frem Guds ord. Ja. Men igjen, da er jo Israel en av de beste eksempler vi har i Bibelen, fra tidspunktet hvor præsterne var i harmoni med Gud og Guds ord, og Gud velsignede og var med i deres tempeltjeneste, blandt andet gennem Turim, Tumim, Shekinah, det lys, som var i det allerhelligste, og tidspunkter, hvor de forlod Gud, og også hvor Gud trak sit lys, sin velsignelse tilbage fra tempeltjenesten. Ja. Så der vil jeg egentlig pointere her, at nøgleordet igen og igen, det er altså lydighed. Ja. Så det handler ikke om nødvendigvis 10% tiende. Det handler ikke om hvor meget og hvornår og til hvem, men den handler primært om lydighed. Det er hvis det. Gud havde sagt 20%, ja. Så var det 20%. Ja. Ja. Nej, men det er veldig bra. Og jeg ser også der, vi har en tekst her fra 1. Mosebok, det 14. kapittel og 20. vers, om at Abraham gav presten Melkisedek tiende av alt. Det forteller litt at jeg ser min kone og meg, vi bor ute på landet, og vi dyrker en del av våre egne produkter. Dere vil se noen bilder her av, det er en liten del av vår hage. Vi bor jo faktisk da i Norge, og ca. 530 meter over havet, og det er ikke like lett å dyrke noe der, men vi bruker altså fiberdekke. Mm-hmm. Over grønnsakene, slik at det gir varme, og det blir jo faktisk en del produkter ut av det.
Og da har vi også forstått at vi skal gi tiende av all kål eller salat eller gulerøtter eller poteter eller plommer eller det er av epler og eplemarmelade og gresskar og blåbær og alt som på en måte vi tar fra naturen, det skal vi også gi tiende av. Vi skal gi tiende av alt. Ikke bare det, ikke bare den summen du får liksom per måned eller sånn for å leve. Som lønn. Som lønn. Yeah. Men du skal også du skal gi tiende av alt. Det vil si når du går ut i skogen og plukker bær eller du høster inn fra din hage, så er det også en del som du har fått fra Herren. Som du også skal gi tiende av. Ja. Jeg synes det er et viktig pointe også i den tekst du lige har læst, som jeg vil understrege, det er jo det er egentlig, der er tale om Abraham, som gav præsten Melkisedek. Fandtes Israel på det tidspunkt? Nej, Abraham var jo en af liksom, han var jo liksom jødenes stamfar. Og grunden til at jeg spørger det, det er fordi mange blander tingene sammen i Bibelen, og pålægger en stor del af Guds lov og bestemte handlingsmønstre, bestemte befalinger, som kommer fra Gud til kun at tilhøre Israel som folk. Og i det tidsrum, Israel var Guds folk. Ja, og dette kom vi til lidt senere fra Hebreernes brev, at nu er vi i en ny pakt. Ja. Det hebraiske præstedømme er borte. Og vi er i en ny ordning. Ja. Det kommer vi tilbage til lidt senere. Og det er så det næste spørgsmål, som vi netop skal tage fat i. Den levitiske præstedømme, som jeg kunne godt tænke mig, at vi gennemgår og tager udgangspunkt i nogle af de bibeltekster, som vi har. Ja, vi kommer jo da direkte til denne tekst nu. Og vi kan da læse den fra lidt af denne teksten fra Hebreerne, det 7. kapitel. Det er faktisk et kapitel, som jeg vil opfordre alle dere, som ser denne videoen her, at dere tar tid til at læse hele dette kapitlet i Hebreerne 7, men vi skal ta fram nogle vers, som er betydningsfulde. Det står, at han, det er snakket om Melkisedek, var uten far, uten mor og uten slektstavle. Hans dager hadde ingen begynnelse, og hans liv hadde ingen avslutning. Men han har gjort lik Guds sønn, som alltid er prest. For han, som dette blir sagt om, tilhører en annen stamme. Nej, dette var... nå hoppet jeg... det var et bilde her, som hoppet lidt frem. Ja. Men lad os tage dette først fra Hebreerne 7:3. Det står om præsten her... Melkisedek, han var uten far, uten mor og uten slektstavler. Hans dager hadde ingen begynnelse, og hans liv hadde ingen avslutning. Mm. Da begynner vi liksom å begynne å tenke litt på at dette må jo ha litt å si med guddommen å gjøre, liksom, i første omgang. Men det står her videre at han er lik, han er gjort lik Guds sønn, som alltid er prest. Mm-hmm. Og da begynner vi liksom å nærme oss inn mot Jesus. Ikke sant? Fordi Melkisedek var en antitype. Ja, nettopp. Og da går vi videre i denne teksten her, og så ser vi fra det vers 11-14. Vi leser. Hvilket behov var det så fremdeles for at en annen prest skulle stå frem etter Melkisedeks ordning, og ikke bli kalt prest etter Arons ordning? For når prestedømmet blir forandret, skjer det med nødvendighet også en forandring av loven. For han, som dette ble sagt om, tilhører en annen stamme. Fra den har ingen mann gjort tjeneste ved altere. For det er kjent at vår Herre er oppstått i Juda. Og til denne stammen sa ikke Moses noe om et prestedømme. Er ikke det litt interessant da? At i den gamle pakt så var det jo levittene som var prester. Det var de som all tienden skulle gis til levittene. Men nå er det snakk om her at nå i den nye pakt, så er det liksom en ny lov og en ny ordning. Og Jesus, han kom jo fra Juda. Var det ikke fra Juda stamme? Ikke sant? Mm. Ja.
disse prestene kom jo fra Levi stamme. Så her har vi en ny ordning, en ny lov som kommer inn. Så vet ikke om du vil ha noe mer å tilføye med det. Jeg kunne godt tenke meg at vi understreker litt når teksten her i Hebreerbrevene går inn på også en forandring av loven. Ja. Jeg vet, det er litt av en sidespring. Men nu når vi har teksten her, den skal lige pointeres. Du var jo egentlig lidt ind på det, og du nævnte det. Du nævnte noget med to love. Kan du kort fortælle lidt om, hvad er det for en lov? Ja, jeg ved ikke, hvad du sådan set tænker på. Jeg tænker på ceremoniloven. Ja. Fordi denne her tekst bliver også brugt af andre kristne til at hensyde til, at her er jo de 10 bud blevet afskaffet. Ja, og det er jo, det ved vi jo, at det liksom, denne ceremonieloven eller offerloven, den havde jo sin tid indtil Kristus. Mm. Det er jo Kolossenserne, det andre kapitlet, der står jo, at den blev naglet til korset. Og det var jo også da dette levitiske prestedømme, det havde sin tid indtil Kristus. Ja. Og da er vi liksom i en ny tid. Bibelen snakker om at vi er alle Guds prester. Vi skal komme inn på den teksten også. Men jeg tror vi skal lese ferdig disse tekstene her fra Hebreerne. Ja. For den sier litt mer om dette med Melkisedek og den som er prest nå. Vi leser i det 17. verset. For han vitner, eller det er bevitnet. Du er prest til evig tid etter Melkisedeks ordning. Hvem er det som er prest til evig tid? Det kan kun være ham som lever. Ja, det er Jesus det er snakk om. Ikke sant? Og Hebreerne 7. kapittel og 24. vers, så leser vi videre. Men fordi han forblir til evig tid, har han et uforgjengelig prestedømme. Derfor har han også makt til fullkomment å frelse dem som kommer til Gud ved ham, ettersom han alltid lever for å gå i forbønn for dem. For en slik øverste prest var vel skikket for oss, en som er hellig, uskyldig, ubesmittet, skilt fra syndere, og som er blitt opphøyet over himlene. Og hvem er det som er prest til evig tid, som har et uforgjengelig prestedømme, som har makt til å frelse, og som alltid lever, og som er øverste prest, og som er hellig, uskyldig og ubesmittet. Hvem er det det snakker om? Jesus. Det er Jesus, ikke sant? Og det er han som egentlig liksom, han er jo en del av guddommen. Og Bibelen snakker om at vi skal gi vår tiende til dette prestedømme. Og siden den gamle system, ceremoniloven, den gamle præstedømme, er jo ophørt ved korset. Ja. Hvilken præstedømme har vi så i dag? Ja, det er jo dette præstedømme, og som Jesus er øverste præst. Mm. Og det er det vi skal læse i næste tekst her i Hebreerne, det 8. kapitel, som kommer jo ret efter da denne i 7. kapitel, så står det. Dette er en hovedsak. Dette er hovedsaken i det som her siges. Vi har en slik øverste prest som satte seg ved høyre side av majestetens trone i himmelene, en prest i helligdommen og i det sanne tabernakel som Herren har reist, og ikke et menneske. Så her er en veldig klar tekst som forteller at nå er det Jesus som er øverste prest. Og nå settes liksom fokuset opp mot himmelen. Nå er det ikke på denne jorden, men det er mot himmelen, der hvor Jesus er ypperste prest i den himmelske helligdom. Så efter Jesus, efter korsfestelsen, findes der ikke længere præster ifølge Bibelen. Vel, altså præster er det, men altså, det er ikke på samme måte som det var i det jødiske i gamle testamentets offersystem og prestedømme. Vi kommer nå snart frem til denne teksten som vi er inne på da i 1. Peters brev, det 2. kapittel og 9. vers. Der står det, men dere er en utvalgt slekt, et kongelig presteskap, et hellig folk, et eiendomsfolk, så dere skal forkynne hans underfulle storverk. Han som kalte dere ut av mørket og inn i sitt underfulle lys. Dere som før ikke var et folk, men som nå er Guds folk. Mm.
Og det fortæller at det var jo jødene som liksom var Guds folk i det gamle testamentet. Men her er det snakk om et folk som ikke før var Guds folk. Det er liksom hedningene som nå har på en måte tatt imot Jesus Kristus som frelser. Og som alle da som velger å stille seg helt på Guds side og følge han, de er et kongelig presteskap nå, et hellig folk som Gud vil bruke som sine tjenere. Ja. Det er et meget omfattende emne. Men vi lever i en tid hvor mange kirkelige organisationer nogle har det bedre end andre, kan man sige rent økonomisk. Og det kan man jo så tænke over, hvordan og hvorledes. Men jeg tror ikke, vi er i tvivl om, at de kirker, som gør Guds vilje, de menigheder, som gør Guds vilje, de bliver også velsignet af Gud. Hvis man virkelig ønsker at brænde for at gøre Guds vilje og er lydig mod Guds principper. Ja. Fordi til syvende og sidst, så er det jo Guds værk, der skal udføres gennem de forskellige kirkelige organisationer. Og det er jo til tider jo svært at fungere, når disse organisationer vokser sig til mere komplekse strukturer, efterhånden har sin egen infrastruktur. Måske tænker man på også det, som tit bliver kaldt for working policy, de interne retningslinjer. Og vi ved jo, at Gud er ikke en forvirringsgud. Gud befaler os og formander os til, at vi skal organisere, vi skal ikke arbejde kaotisk. Mm. Men samtidig så ser vi også, at Bibelen har aldrig lagt fokus på disse komplekse organisatoriske systemer, som skal forhale og skal forsinke og besværliggøre Guds arbejde. Mm. Og har du nogle tekster, du kan referere til? Ja, vi har jo i den forbindelse, så synes jeg det er interessant at se på, fordi indenfor vårt samfund, syvendagsadventistsamfundet, så har vi en bevægelse, som hedder ASI, altså The Adventist Lekfolks Tjenester og Industrier. Mm. Og de har nogle retningslinjer for at være med der som i denne organisationen. Og de retningslinjerne, de er egentlig retningslinjer som de har fått fra det øverste organ for syvendagsadventistsamfundet, fra generalkonferensen i Washington D.C. De har laget disse retningslinjer som ASI bruker, som medlemmer må skrive under på og godta. Og disse retningslinjerne er da betingelser for at kunne være støttende virksomheter, slik det er skissert i generalkonferensens arbejdsregler K0505. Og jeg vil ta frem et par av disse paragrafene som de har der, i forbindelse med tienden. Og det står i punkt 5, støttende virksomheter skal hverken anmode eller akseptere å få tiende fra SDA-menighetens medlemmer, men de skal oppmuntre de som støtter dem til trofast å gi sin tiende og andre frivillige offer gjennom de autoriserte kanaler til syvendagsadventistmenigheten. Og personlig da, så synes jeg dette er et godt eksempel på styring. At man skal liksom bli styrt til å mennesker setter opp regler som du skal følge og sånne ting. Og her er det da en sterk oppfordring til de som vil skrive under på og akseptere og være med som medlemmer i ASI, at de skal da liksom skrifte eller skrive under på at deres støttende virksomhet skal hverken anmode eller akseptere å få tiende fra SDA-menighetens medlemmer. Men de skal derimot oppmuntre alle medlemmene til at alle skal gi sin tiende til menighetens konto. Da vi valgte å ta det her emne opp her i Light Channel, vi talte nettopp litt om at vi vet at det er et rett kontroversielt emne, og for visse brødre og søstre, for ledere generelt, så vil det jo højst sandsynligt virke provokerende.
eller et angreb på kirkelige organisationer eller på synet af Adventistkirken som sådan. Og det er under ingen omstændigheder, det er ikke det, der er mening med dette program. Men det, vi ønsker her, det er at sætte fokus på, hvad Bibelen siger. Ja. Hvad ønsker Gud, at vi skal bruge vores tiende penge til? Ja. Og et andet emne, som er lidt måske lidt off topic i forbindelse til det, vi taler om her i dag, men har også sin betydning, som jeg vil anbefale alle at studere, det er, hvad er kirken? Hvem er kirken? Og hvad er forholdshuset? Ja, det kommer vi tilbage til om bare kort tid nu, så skal vi se på det også. Men det er veldig interessant, og men det som på en måte, vi har jo i indledning, så læste vi om teksten, om at det står at bær hele tiden ind i forrådshuset. Mm. Det er en opfordring til mennesker til at gøre dette. Men vi skal ikke tvinge menneskene ind i noget system. Menneskene skal forstå principperne, og så skal de selv handle ud fra sin egen samvittighed. Det er for mig veldig vigtigt. Mm. Og derfor så synes jeg, dette er denne teksten her er lidt forbydende. At menneskene, de skal selv få lov at vælge, om de vil give sin tiende til et samfund, eller om de vil give det til andre, som kanskje gør en tjeneste, som ikke bliver værdsat og til og få denne maten, for at sige det sådan, for at eksistere. Så, men vi går videre i bladet Adventist Review, den 3. mars 1988, så læser vi følgende. Det er bare en plads, som du kan placere Herrens tiende, nemlig menighetens forrådshus. For adventister er det ikke tilladt at bruge dem på nogen anden måde. Og her er det igen, altså du bliver styrt ind i et mønster med denne teksten. Det er bare en plads, som du kan placere tienden, og det er til menigheten. Du skal sende til menighetens konto. Det er ligesom det, som er forrådshuset i dag. Og men vi vil se at et forrådshus, det er der hvor du har mat, så menneskene kan få mat fra dette forrådshuset. Og sådan skal det være med Guds tjenere, det er de som forkynner evangeliet, sådan som det budskapet som vi skal forkynnes i dag, de tre englers budskap, som vi finder i åpenbaringens 14. kapitel og 6. til 12. vers, og åpenbaringen 18.4. Det er de som forkynner dette nåde- og advarselsbudskapet, som skal fores med penger fra dette forrådshuset, der hvor dette matlagret. Så det er Herren som har befalt det sånn. Men her er det mennesker som setter restriktioner, at du skal bare gi all tienden til oss. Så det er... Vi opplever selvfølgelig, Bibelen også klargjør, at det vil være en stort frafall innenfor Guds menighet i den siste tiden. Vi læser om det i Laodikea-budskapet i åpenbaringsbokens 3. kapitel. Og det manes der til omvendelse til Laodikea-menigheten. Og at det er blinde og fattige og nakne, og de tror de er rike, men det står ikke så bra til. Og de er liksom Laodikea, det er sånn lunkenhet, sånn latskap nærmest. De bare liksom får det til å fungere for seg selv. Men vi skal ut med et budskap som skal nå ut til hele verden. Det er jo en stor oppgave. Mm. Og alle midler bør settes inn for å også fullføre denne oppgaven. Og når det liksom, vi ser at det er... Veldig mye av aktivitetene bare foregår innenfor kirkens vegger, så blir det liksom noe som mangler. Og når vi også ser at der er det drama og teater og nyteologisk forkynnelse og pop- og rockmusikk og kvinner som prester og mange ting som vi setter et spørsmålstegn ved, så er det jo slik at... Gud, han har liksom en standard som vi som mennesker skal følge, for at vi skal være hans representanter. Og da må også kirkelivet og alt være preget av det mønstre som Gud har satt opp for oss. Det står at det skal være orden i kirken, det skal være en hellig tid, ikke sant?
Det skal ikke være som som i en hønsehage liksom, hvor det er liksom bråk og alt mulig som foregår. Så derfor så setter vi selvfølgelig et spørsmålstegn ved denne måten å nærmest tvinge mennesker til å kunne bare å gi sin tiende til sin menighetens konto. Mm-hmm. Og jeg vil jo si da at for jeg tok da faktisk og skrev en mail til generalkonferensen, altså det øverste hovedkvarter for adventistsamfunnet i USA, og spurte dem, det var den 13. januar, så skrev jeg min andre e-mail til hovedkvarteret til syvendagsadventistmenigheten, og spurte følgende spørsmål: hvor mye investerer SDA av deres penger i aksjespekulasjon i dag? Og så fikk jeg dette svaret fra generalkonferensen, det er bare en viss prosentdel av pensjonistfondet, som de kaller for retirement funds. Det er jo for de pensjonerte predikantene, som de har avsatt et fond til dem, som investeres i aksjespekulasjon. De pengene som brukes til vanlig drift, brukes ikke til aksjespekulasjon. Det var det svaret, og de innrømte da også at de hadde 480 aksjer, som de da brukte av disse pengene til de pensjonerte predikantene, til drive med aksjespekulasjon. Og da skriver Ellen White, hun skriver at hver enkelt bør gjennomgå inntekten sin med jevne mellomrom. Alt sammen er en velsignelse fra Gud. Og legge tiende til side som et særskilt fond som er helliget Herren. Dette fondet bør ikke under noen omstendighet brukes til andre formål. Det er utelukkende til å støtte evangelisk virksomhet. Og det å bruke penger til å spekulere på aksjemarkedet, som er altså penger som er satt til pensjonerte predikanter, og bruke dette fondet til å spekulere på aksjemarkedet, det blir jo feil. Og da er det klart at det vi som da vil gjerne gi vår tiende til menighetens kasse, vi ser jo at her er det jo noe som vi kan ikke være med på. Mm. Og derfor så begynner vi å lure på, liksom, skal vi fortsette nå og så gi vår penger til menighetens kasse, eller skal vi gi det til mennesker som bruker tid og penger på en litt annen måte? Og det inkluderer, når vi leser dette citat fra Ellen White her, at dette fond bør ikke uden nogen omstændigheder bruges til andre formål. Det inkluderer vel også at betale renter på en banklån, som kirken som institution har. Ja, og da har vi det næste citatet her fra Ellen White. Hun siger, at Herren kommer snart, og han ber alle han har betrodt sine midler om at investere dem i hans værk. Ikke i aksjespekulasjon, har jeg satt i parentes. Etter hvert som det er behov for dem. Pengene han skal ikke bindes opp i banker, bygninger og eiendommer når det er et slikt stort arbeid som må utføres. Mm. Så tienden, den skal brukes direkte ut til å drive evangelisk arbeid. Det skal ikke hopes opp i fond og brukes til aksjespekulasjon og settes inn i banken for å stå og forrente seg og alt mulig sånt. Det skal brukes direkte ut egentlig, så direkte som mulig da. Selv om de har pengene i banken og sånne ting, så skal de altså brukes så hurtig som mulig ut i Herrens verk. Og Ellen White, hun skriver videre at menighetene må vekkes opp. Medlemmene må vekkes opp fra søvnen og begynne å spørre: hvordan blir de pengene brukt som vi gir til Herrens verk? Herren ønsker at det må bli gjort en nøye undersøkelse. Og dette programmet som vi har her, det er jo ikke noen nøye undersøkelse. Men det er allikevel, liksom, vi tar opp en del ting som vi setter et spørsmålstegn ved. Og Ellen White sier at vi bør nøye undersøke hvordan disse pengene blir brukt. For det skal gå til Herrens verk. Det skal ikke gå til djevelens verk. Det skal gå til Guds verk. Og da må du liksom, da må vi tenke oss om de pengene da som skal brukes til Guds verk,
hvis de brukes til andre ting enn til Guds verk, ja, så får vi faktisk problemer. Og da vil jeg fortsette kanskje å ta fram noen spørsmål her om vi skal gi vår tiende til SDA-pastorer når de binder menigheten under statens lover, blant annet skole, helseinstitusjoner og gamle hjem. Når de knytter SDA til varemerkelover, handelslover, som de gjør, og 501 C3, som gjør at vi er altså en sånn en, at vi slipper å betale skatt, skattefri status. Non-profit. Og Agenda 2030 for bærekraftig utvikling, som adventistene er med i, de er knyttet seg til FN gjennom denne agendaen, og er med liksom under FNs fane for å liksom jobbe i dette fellesskapet. Vi setter spørsmålstegn ved dette, om det er riktig å gi tiende da, når vi holder på med sånne ting. Og når de tar del i den økumeniske bevegelsen, som er jo langt mer omfattende enn det de fleste av oss vet, og når de knytter SDA-institusjoner til fagforeninger, som Ellen White sier at vi skal ikke gjøre, og når de bruker tiendepenger til å spekulere på aksjemarkedet, som vi nettopp har snakket om, når de innfører åndelige øvelser, såkalte spiritual formation, når de støtter The One Project, som vi også er kjent med, som ikke forkynner de tre englers budskap, ikke med klar røst utad. Og også når de forkynner ny teologi, når de bruker pop- og rockemusikk, samt drama og teater fra våre talerstoler, og når de godtar kvinner som ledere i kirken, som danner grunnlaget for å godta lesbiskhet og homofili, fordi at det som er liksom, det er denne her loven, hva heter den igjen, denne diskrimineringsloven som ligger til grunn for at kvinner liksom, du kan ikke nekte dem å være prester og ledere i menigheten, for da diskriminerer du dem. Og sånn vil det også bli med for eksempel de homofile og de lesbiske. Det er liksom samme prinsipp som vil komme inn. Etter hvert så vil vi oppleve det at det liksom vil bli et spørsmål om hvis vi nekter dem, så vil det også være å diskriminere disse menneskene. Så vi lever i en... Dette er et litt problematisk emne nå. Og også det siste punktet, om det er riktig å gi tiende til SDA-pastorer når de senker standarden i våre kirker. Dette er spørsmålstegn som jeg synes at det er viktig at vi tar opp, fordi Bibelen og Ellen White sier at vi skal også få lov til å granske grundig hvordan tienden blir brukt. Det er noen svære spørsmål du har taget op her, og jeg er ikke i tvivl om, at mange vil, eller i hvert fald nogen vil, føle, at de er meget kontroversielle. Et andet aspekt af dette debat om med hensyn til, at denne debat med hensyn til tiende er jo, at der er en del også inden for vores egen trossamfund, som mener, at det er ikke vores opgave at undersøge, hvad pengene bliver brugt til. Eller det er ikke vores opgave, uanset hvad pengene bliver brugt til, så skal vi jo betale tiende til samfundet. Ja, altså det er jo sikkert røster som sier det, fordi de vil vel helst ikke at man skal sette noen spørsmålstegn ved det, for da kan det jo komme opp en del saker. Men vi er jo oppfordret nå. Her gjennom dette programmet så har vi sett at vi er oppfordret til å undersøke hvordan pengene blir brukt. Og da må vi forholde oss til det da. Jeg vil også trekke fram litt om dette som jeg synes er litt alvorlig, dette med den nyteologiske forkynnelsen. Fordi det er jo liksom litt sånn at syndere er vi, og syndere blir vi, og syndere er vi til Jesus kommer igjen, ikke sant? Mens Bibelen sier at hvis ikke vi er omvendt og vi har et rent hjerte før Jesus kommer igjen, så går vi fortapt. Og da vil jeg også trekke fram dette fra Romerne 16. kapittel og 17. og 18. vers, hvor Paulus skriver at nå formaner jeg dere søsken, legg merke til dem som skaper splittelse og er årsak til frafall fra den lære som dere har blitt undervist i. Ta avstand fra dem, for de som er slik,
tjener ikke vår Herre Jesus Kristus, men sin egen buk, og med glatte ord og smigrende ord forfører det hjertene til de godtroende. Og det står i Galaterne 1:8, men selv om vi eller en engel fra himmelen skulle forkynne dere et annet evangelium enn det vi har forkynt, han være forbannet. Og da har jeg skrevet en under der, skal en nyteologisk forkynner bli understøttet med tiende. Og det må jo selvfølgelig den enkelte menneske avgjøre selv. Vi skal jo ikke avgjøre for andre mennesker. Men denne nyteologiske forkynnelsen er en forkynnelse som ikke når fram til frelse. For du kan ikke bli frelst hvis du lever i synd når Jesus, eller når nådedøren slutter. Da går du fortapt. Så vi må ta fatt på denne forkynnelsen og liksom spørre disse som forkynner en sånn nyteologisk forkynnelse. Er det riktig å gi dem tiende? For de forkynner egentlig, som Paulus sier her, de forkynner egentlig et annet evangelium. Og det er viktig at afgøre med sig selv. Ønsker man at støtte organisationer, ønsker man at støtte mennesker, som forkynder en anden teologi, som i sidste ende vil føre til evig fortabelse. Ja. Enten for dem selv eller for visse andre mennesker. Ja da, og vi skal ikke styre det her. Det alle mennesker skal få lov å ta den avgjørelsen selv. Vi bare løfter fram noen av disse tankene, som gjør at det er jo viktig for oss alle sammen at vi tenker over våre trekk og det vi gjør. At det liksom er efter Guds vilje og ja. Guds plan. Ja. Så Ellen White, hun skriver at det ville være dårlig politikk, sier hun, å støtte fra Herrens skattekammer de som ødelegger, skjemmer og forderver hans verk, og som konstant senker den kristne standard. Det er jo ganske sterkt. Ja. Og det er jo noe av det som vi snakker om her nå, at vi ser at det er noen som senker den kristne standarden. Ikke sant? Og de ødelegger og skjemmer på den måten der. De forderver den klare forkynnelsen på den måten der. Hun sier at det er dårlig politikk å støtte fra Herrens skattkammer de som holder på med det her. Så vi må se til oss selv at når vi skal forkynne budskapet, så må vi løfte fram et sant bilde av Jesus, hans kjærlighet, hans godhet og hans vei som vi skal følge. Og de som ikke gjør det, de skal egentlig ikke støttes med penger fra Herren, for det er Herrens penger. De skal være i harmoni med Herrens plan og med Herrens blueprint som han har satt opp for oss. Ja. Ja. Så, og det står videre, Ellen White sier videre, at tienden skal gå til de som arbeider i ord og lære, det være seg menn eller kvinner. Det sier jo ganske mye. Sant? Så vi har jo satt spørsmålstegn ved en del av disse tingene som blir utført i dag, og da må den enkelte som ser dette programmet, de må selv ta sine konklusjoner om hva de vil støtte. Fordi tienden er jo et vigtigt emne, og det er jo egentlig også derfor, vi besluttede om at tage dette emne op. Det drejer sig omkring lydighed mod Gud. Det var en af de vigtige aspekter, vi bragte. Men det drejer sig også, fordi lydighed mod Gud handler også om frelsen. Frelsen er betinget. Ja. Hele vejen gennem Bibelen forlanger Gud og befaler en vis. Guds forjættelser og frelsen er betinget af lydighed mod Gud. Og det handler også, når vi taler om tiendepenge, og pengegaver som sådan. Også vigtigheden, når vi også taler om tiende, er netop at støtte det arbejde, som forkynder denne lydighed mod Gud. Ja. Og ikke ulydighed mod Gud, eller at støtte mennesker, som netop som du lige var inde på, mennesker, som sænker standarder, som opfordrer mennesker til at så videre, slappe af. Ja. Og vi skal alltid på en måte stadfeste det som blir sagt med Guds ord. Og nå vil jeg stadfeste det du har sagt med Guds ord. Og det er fra Hebreerne, det 5. kapittel og 8. og 9. vers. Og der står det om Jesus. Og selv om han var sønn, lærte han lydighet ved det han led. Og etter at han var blitt fullkomment, ble han opphavsmann til evig frelse for alle som lyder ham.
Det er en stadfestelse av det du sa om lydighet. Vi har et skriftsted til, et sitat til her fra Ellen White, som jeg har prøvd å oversette så godt jeg kan, men jeg har også den engelske teksten. Men jeg skal lese den norske teksten først, og jeg tror danskene vil være med og forstå det. Hvis Gud uttaler et ve over de som forkynner sannheten, men som ikke er helliggjort ved den, og som nekter å adlyde, så er det også et ve over dem som samtykker å motta og underholde eller understøtter eller opprettholder disse vanhellige personer og underviser for dem i ord og doktrine. Jeg kan lese den engelske teksten. There are a fearful woes for those who preach the truth, who are not sanctified by it, and also for those who consent to receive and maintain the unsanctified to minister to them in word and doctrine. Så det er også litt å tenke på. Det er det. Og så går vi videre til en tekst som, som er enkel, og som vi finner i 1. Korinters brev, den 9. kapittel og 14. vers. Slik har Herren bestemt at de som forkynner evangeliet skal leve av evangeliet. Dette er en veldig enkel tekst, som, og den innleder, den starter med at Herren har bestemt. Hva mennesker har bestemt, det er jo opp til dem. Mm. Men her er det Herren som har bestemt det sånn, at de som forkynner evangeliet skal leve av evangeliet. Det er ikke sånn at, liksom du må være... gå på college og få din doktorgrad og få dine titler, ikke sant? For oss. Sånn er det liksom mye i dag. At det, det er de som er noe, og som har liksom førsterett på en måte til å bli prester og stå frem og forkynne og få tiende og alt dette her. Men altså, Herren har bestemt at de som forkynner evangeliet, enten de har utdannelse eller ikke utdannelse, så er det ikke det som teller. Det som teller er om de står frem med Guds sannhet og forkynner det klart og rent. De skal leve av evangeliet. Og det er jo liksom... Og jeg tror at hvis vår menighet ville på en måte gi tiende til de som bruker hele sin tid på å forkynne budskapet, så vil ikke det bli noe problem. Fordi at da ville alle gi sin tiende til menigheten. Mm. Jeg ville gi min tiende til menigheten. Men vi ser at det er mange ministries, mange aktiviteter rundt omkring i verden som ikke blir underholdt med tiende fra adventistsamfunnet, fra vårt samfunn. Og som driver en evangelisk arbeid i mange over hele verden, og som bør bli underholdt med tiende. Og mennesker, de tenker at det selvfølgelig når de offrer alt for Guds sak, hvorfor skal ikke de også få mat på, til å overleve? Mm. Både for seg selv og for sin familie. Ikke sant? Så det er slik Herren har tenkt det. At vi skal underholde alle de som vier hele sitt liv til Herrens tjeneste, og som forkynner det budskapet som vi skal forkynne i denne tiden, de tre englers budskap. De skal ha like mye rett, enten det blir akseptert av adventistsamfunnet eller ikke, så har de like rett til å bli underholdt med tiende. Ja. Og folk behøver ikke å tenke på oss i denne sammenhengen. Dette er generell tale som gjelder alle mennesker som bruker all sin tid til å forkynne budskapet. Ja. Vi snakker om disse tingene her rent generelt, sånn at vi prøver å sette opp de prinsipielle retningslinjene som Bibelen snakker om. Fordi igjen, Tine handler om lydighet mot Guds lov og de befalinger, fordi han ønsker å understøtte de mennesker som forkynner og er lydige mot hans sannhet. Ja. Det handler ikke om tiende eller penge i sig selv. Satanister, som tilbeder Satan, betaler tiende også til Satans kirke. Ja, kanskje det. Det ved jeg, det har jeg læst for nylig. Ja. Så det er ikke tiende, det er ikke pengene i sig selv. Nej.
det er lydigheden mot Gud. Ja, och att det ska gå till Guds sak. För att det ska gå till djävulens sak. Understöta dem som förkynner. Ja. Och är lydig mot förkynnelsen. Ja, nettopp. Ja. Väldigt bra. Och då vill jag ta fram några få citater från Ellen White. Hon säger att Gud ger att de stämmer som så hurtigt reiser sig och säger att alla midler som investeras i Guds sak må gå genom de godkända kanaler i Battle Creek som var menighetens huvudkvarter på den tiden. Icke må bli hört. De personer som Gud har betrodd sina midler är ansvarig ovanför ham alene. Det är deras privilegium att kunna ge direkte hjälp och stötte till missionsverksamhet. Och så är det någon exempel på att Ellen White hon tog ett uppgör med angående tienden med folk som gjorde en evangelisk gärning som icke blev tillgodosett med tiendepengar. Och här är ett av dessa exemplen. Det är predikanthustrur, syster Starr, Haskell, Wiskel och Robinson som är hängivna, uppriktiga och helhjärtade arbetare som ger bibelundervisning och ber samman med familjer och som med sina personliga ansträngelser har lika stort hell med sig som sina äktemän som då var förkynnare, pastorer. Dessa kvinnor brukar hela sin tid och får besked om att de inte kan få någon få noe igjen for sitt arbeid, fordi mennene deres får sin lønn. Jeg bare oppmuntrer dem til å fortsette, og at alle slike avgjørelser skal kjennes ugyldig. Ordet sier, arbeiderne er sin lønn verd. Når man fatter slike vedtak, vil jeg protestere i Herrens navn. Jeg vil da føle det som min plikt å opprettholde et fond av tiendepengene mine, for å lønne disse kvinnene som utfører et like viktig arbeid som det predikantene gjør, og den tienden vil jeg reservere for virksomhet på lik linje med det som predikantene gjør, jakten etter sjeler, fisker etter sjeler. Dette vil gi deg en idé om hvordan sakene står til i denne konferensen. Det er 75 sjeler her, som er organisert i en menighet, og som betaler sin tiende til konferensen, og som et påfunn for å spare penger, har man sett det som nødvendig å la disse stakkars sjelene arbeide for ingenting. Men dette bekymrer meg ikke, for nå vil jeg ikke lenger la dette fortsette på denne måten, skriver denne Ellen White. Og det er interessant at hun refererer nettopp til dette, at arbeiderne er sin lønn verd, som vi refererte der til, 1. Korinthers brev, det 9. kapittel, 17. vers var det vel. Og hun sier at jeg kommer til å protestere i Herrens navn at disse kvinnene ikke får sin tiende. For de er like mye, de skal like mye ha det som sine menn. Mm. Og det er et eksempel på som forteller det at det er mennesker som gjør en evangelisk innsats og bruker all sin tid på dette, som skulle vært til de, som menigheten skulle gi sin tiende, men de blir ikke liksom godtatt til å få dette. Og så arbeider de uten tiende. Og så er det altså da mennesker som ser at her er det noe som er galt. Disse menneskene, de kan jo ikke leve uten å få mat og få penger. Så vi vil gi dem tiende. Og det var det Ellen White gjorde. Hun ga dem tiende fordi de var ikke tilgodesett med tiendepenger fra menigheten. Både kvinner og menn på lige fod. Ja, fordi at de er liksom, de er, de gir budskapet akkurat som enten de er menn eller kvinner. Ja. Kanskje vi skal ta med et sitat eller to til ting her. Hvis det har forekommet at våre søstre har sendt sin tiende for å støtte de predikanter som arbeider blant negrene i sydstatene, bør et hvert menneske, hvis det har litt visdom, holde fred. Jeg har selv sendt tienden min til de mest trengende tilfeller jeg har blitt gjort oppmerksom på. Jeg har blitt undervist om å gjøre dette.
Og så længe pengene ikke blir holdt tilbake fra Herrens forrådskammer, er ikke dette en sak en bør snakke høyt om. Og jeg synes dette her, når vi snakket om vi skulle komme tilbake til dette med Herrens forrådskammer, og det tenkte jeg vi skulle gjøre her, fordi at her snakker søster White, Ellen White, om at når hun ga sin penger, sine tiendepenger, direkte til disse som ikke var tilgodesett med tiendepenger fra Adventistsamfunnets ledere, så sier hun at jeg kan ikke finne noe galt i dette, så lenge pengene ikke blir holdt tilbake fra Herrens forrådskammer. Og det tyder jo på at dette er jo et sted, på en måte du samler penger som skal brukt til Guds verk, som mat til de som forkynner budskapet. Ja. Så jeg synes det er et så godt eksempel. For oss ved at netop fokusere på at forrådhuset er jo det sted hvor maden kommer fra. Ja. I det åndelige verden, i den åndelige aspekt. Ja, sånn forstår jeg det. Ja. Så vil jeg ta fram bitte litt, jeg sa jeg skulle ta fram et par eksempler fra dette med ASI. Denne organisasjonen som da har disse 6 eller 7 punktene som mennesker skal skrive under på hvis de vil gå inn som medlemmer i ASI. Og disse reglene som jeg har sagt, de kommer fra generalkonferensen for syvendags adventistsamfunnet. Og i punkt 6 så står det sånn: støttende virksomheter som yter tjeneste utenfor sin egen divisjonsområde skal rådføre seg med og få sikret godkjennelse fra divisjonsadministrasjon via union angående tjenestens innhold, omfang og varighet som blir utført innenfor denne divisjonen. Jeg tror det også dette nå, jeg skal ikke være helt sikker, men jeg tror også dette er innenfor distriktet faktisk, uten å si det bestemt. Men det som er poenget her, er at her skal man sikre seg godkjennelse fra liksom noen som sitter i posisjoner i vårt samfunn, for at du skal gå ut med dette budskapet, for at du kunne stå fram på et talerstol. Hvis vi skulle sikre oss godkjennelse fra unionen her i Danmark, for å ha dette programmet som vi har her i Light Channel, så vil vi ikke få det. Og vi har jo også prøvd med dette heftet 2017, 500 år etter Luther, at de vil være med og dele ut dette. Men det blir jo også motstand. Vi kan ikke bestandig regne med å få godkjennelse fra de som sitter i posisjoner. Vi må bare, hvis vi har godkjennelse fra Gud, og vi står i harmoni med det som Gud har sagt, så skal vi bare gjøre det. Så det viktigste er at vi rådfører oss med Gud og ser at vi finner standpunkt for vår misjon i Guds ord. Yeah. Og da har vi rådført oss med han som har sagt at vi skal gå ut og gi budskapet. Yeah. Og selv om vi ikke får sikret godkjennelse fra de som står over oss i posisjoner, Så skal vi være frie nok til å bryte alle slike bånd, og så skal vi gå ut og bare gi det budskapet som vi skal gjøre. For vi har jo nettopp en bibeltekst som kommer fra Jesus selv, som forteller disiplene nettopp hvor denne fullmakt skal komme fra, hvor denne tilladelse. Ja. Hvis du lige vil læse den, tag den op. Ja, det er, du tenker på den fra Markus 11. kapittel, ja. Ja. Der står det sånn: så kom de, altså Jesus og disiplene hans, til Jerusalem, og mens han gikk omkring i tempelet, kom øversteprestene, de skriftlærde og de eldste til ham, og de sa til ham: med hvilken myndighet eller autoritet gjør du alt dette? Og hvem har gitt deg fullmakt til å gjøre alt dette? Og det er vel det du tenker på da, Mikael, disse autoritetene, de vil gjerne styre det hele. De vil gjerne ha litt kontroll med hva som foregår. Og hvis du ikke liksom har sikret deg deres godkjennelse, så skal du helst ti stille. Måske skulle vi pointere nettopp på det her tidspunkt, for vi er her ikke for at opfordre til anarki. Vi er ikke her for at opfordre til kaos. Vi er ikke en del af den orden, som har
den motto, som hedder Ordnum ab Chaos. vi ønsker at opfordre mennesker til at gå tilbage til, og kristne specielt, til at gå tilbage til Guds ord. Ja. Og her har vi jo en af de vigtigste aspekter, hvor Jesus selv udtaler om med hensyn til autoritet og fuldmagt til at forkynde, kommer kun et sted fra. Ja. Så mennesker, som har gjort sig på sin vis fortjent og forkynder Guds ord, så vil Guds velsignelse også være med disse mennesker og organisationer, inklusiv Synodes Adventistkirken som organisation eller andre kirker. Så igen for at understrege, at omdrejningspunktet her er igen lydighed mod den forkyndelse, som Gud har pålagt Synodes Adventisterne. Ja. Og vi ser også, at disciplene, Jesus havde mye trøbbel med øverstepresten og de ældste. Det har vi jo set i et andet program. Og vi ved, at disciplene havde det samme problemet. Mm. Og de blev jo pisket, og de blev slått, og de blev truet, og de blev satt i fængsel, ikke sant? Fordi de stod frem med budskapet. De havde ikke fået tilladelse fra de øverstepresten og de skriftlærde og de ældste. Men de havde fået myndighed fra Jesus. Han havde kaldt dem til tjeneste, så de gjorde det. Og vi står i disse dager, så står vi ovenfor egentlig liksom noe av den samme situationen. Fordi vi ser at det blir mer og mer styring med hva som skal gjøres. Både utenfor liksom i politikken og også innenfor kirkelivet. Så denne friheten som Kristus har kalt oss til å gjøre, den blir mer og mer borte. Men vi skal bare vite at det er Jesu misjon, det er Jesu appell til oss, at vi skal bryte alle bånd og være frie i Kristus til å gi dette budskapet til verden. Så må Gud hjelpe oss til det. Og søster White, hun sier at det er en stor feil å markere alle retningslinjene som arbeiderne skal følge. Og dette har resultert i en mangel på ansvarsfølende ånd i arbeiderne, fordi de har stolt på at andre skal gjøre planleggingen for dem, og at de selv ikke har noe ansvar. Mm. Så hva synes du om denne anmerkningen da, Mikael? En stor fejltagelse for dem, som venter på at andre skal sætte dem i gang. Ja, ikke sant? Fordi Herren, han kalder på oss hver enkelt, den hellige ånd. Og vi skal lytte til denne kallelsen og arbeide i harmoni med den kallelsen som han vil gi oss. Det er ikke sånn at mennesker skal liksom planlegge for oss alt det vi skal gjøre. Og vi kan gjøre det på forskellige måder. Vi har forskellige evner. Ja, ja. Nettopp. Du tenker på budskapets art. Ja. Det er forskjellig. Ja. Ja, og det er jo litt oppmuntrende for menneskene. Ja. At Gud har oppgaver for oss samme hvor vi er. Mm. Enten vi er på jobb, eller vi ikke er på jobb, eller vi er gamle, eller vi er unge, eller vi bor i byen, eller på landet. Gud har en oppgave for oss, alle sammen. Ja. Ja. Og det er jo oppmuntrende. Jeg vil gjerne ta fram også et sitat her fra Ellen White. Hun sier at ingen skal hindres fra å bære budskapet om den nåværende sannhet ut til verden. La arbeiderne motta sine direksjoner fra Gud. Når den hellige ånd påvirker en troende til å gjøre et spesielt arbeid for Gud, så overlat den saken til ham og Herren. Kan vi ikke rope halleluja til dette? Amen. Er ikke det oppmuntrende? Mm. Ja. At vi skal få våre direksjoner fra Gud. Mm. Vi behøver ikke å vente på at presten skal fortelle oss hva vi skal gjøre. Det er både befriende, men også ansvarsfull. Det er det, ja. Og vi leser videre her at det aldri skulle en arbeider oppmuntre en som er i behov av instruksjon og hjelp til å gå først til menneskelige agenter for å få en forståelse av hans oppgave. Det er vårt privilegium som arbeidere å be sammen og rådslå sammen. Men vi skal individuelt søke Gud for å vite hva vi skal gjøre. Så det er ikke noe galt å rådslå med brødre. Det kan være veldig nyttig det. Fordi at du har litt erfaring der, og jeg har litt erfaring her. Og så kan vi gi oss hverandre noen impulser som kan være til nytte.
for oss. Ja. Ja. Så, men vi skal individuelt søke Gud for å vite hva vi skal gjøre. Frelsen er også individuelt. Det er den. Den hører ikke til en organisation. Det er sant. Men det er ikke ensbetydende med at vi ikke skal organisere os. Det er ikke ensbetydende med at vi ikke skal være en del af organisation. Men det er ikke en nødvendighed. Nej da, det er rigtigt. Og så er det det at en menighed kan være til en stor velsignelse, hvis de arbejder i harmoni med Guds plan. Yeah. Men hvis de ikke gjør det, så kan det bli en forbannelse hvis vi leder menneskene bort fra de prinsippene som Gud har sagt for oss. Yeah. Så det er forskjellen. Ellen White, hun skriver at når Herren virker på sinnet til en av sine tjenere om at han skal dra til en spesiell plass for å arbeide, så er ikke denne mannen pliktig å gå til et menneske for å få vite om det er rett av ham å gjøre dette. Det er en falsk lære å lære vårt folk å stole på menneskelige midler i stedet for å gå til Herren i bønn. Og det er jo noe av det samme som Jeremia skriver i Jeremias 17. kapittel og 5. vers, at det forbannet er det menneske som stoler på kjød og setter mennesket for sin arm. Så vi skal lære oss å stole på Gud når vi skal ut i hans tjeneste. Ja. Jeg kan jo bare kanskje fortelle en liten erfaring jeg hadde i England. Jeg fikk appellen, det var en stor masse lekfolk som var samlet, og de snakket om misjon, og jeg fikk anledning da til å legge fram dette prosjektet som vi hadde om dette heftet 2017, 500 år etter Luther. Og da, når jeg var ferdig med å oppfordre folk til å være med, og oppfordre dem til å være med og dele ut dette, og fortalt om prosjektet og sånne ting, så da jeg kom ned der i, og gikk ut liksom av salen eller i inngangspartiet der, så kom en av disse lederne for vårt samfunn da, bort til meg, og så sa han at jeg vil gjerne snakke litt med deg. Og så tok han meg sånn, og så ville han ha meg med bort i et sånt et lite hjørne der. Og så sa han at sånn kan du ikke gjøre. Du må først spørre oss, og vi må først få vite planen, og sånn at vi kan bli enige om hvordan dette skal gjøres. Og jeg sa til han at Gud har kalt meg til tjeneste i denne saken her, og jeg kan bare ikke være lydig mot deg når jeg ser at din plan ikke er sånn som Herrens plan. Så det var ikke så veldig oppmuntrende for han, men det var ikke noen kompromissløsning med det. Og så kommer vi inn på det som du har snakket litt om, Mikael. Hva som egentlig er Guds menighet. Og vi har en veldig interessant sitat her fra Ellen White. Hun sier at Gud har en menighet. Det er ikke en stor katedral. Det er heller ikke en nasjonal organisasjon. Det er heller ikke de forskjellige kirkesamfunn. Men det er mennesker som elsker Gud og holder hans bud. Hvor to eller tre har kommet sammen i mitt navn, der er jeg til stede. Når Kristus er til stede, selv blant få ydmyke mennesker, det er Guds menighet. For vi kan bare snakke om Guds menighet når Guds nærvær er til stede. Det har vært til oppmuntring for mange. For mange tror at vi må være inne i en organisasjon for å bli frelst nesten. Sant? Men Gud sier her at det er ikke en menighet, det er liksom ikke bare en bygning eller en organisasjon eller sånn, men egentlig så er det jo mennesker. En menighet er jo bygd opp av enkeltmennesker. Og hvis enkeltmenneskene er i harmoni med Guds ord, og Guds ånd kan være til stede, og Jesus kan være til stede, så er det Guds menighet. Enten det er få eller det er mange. Jeg synes det er litt oppmuntrende. Ja. For det er mange, vi har møtt mange mennesker som sitter ute i periferien og har et forhold til Gud, og mange vil tro at de liksom er frafallende, og de går jo ikke i menigheten og sånne ting. Men vi har opplevd at de har et gudsforhold som mange i menigheten ikke har. Ja. Og så er det vel en av de siste sitatene vi har her angående dette. Guds menighet på jorden, som består av de som er trofaste og lojale til Gud, er det sanne tabernakel hvor frelseren er prest.
Gud og ikke noe menneske har satt opp dette tabernaklet på en høy plattform. Dette tabernaklet er Kristi kropp, og fra nord, syd, øst og vest samler han disse som hjelper å danne dette tabernaklet. Det er oppmuntrende for oss, og vi skal være frimodige og gå fram i Jesu navn, og vi vet det at Gud, han vil bruke de som er trofaste og lojale mot ham, de vil han bruke til å avslutte sitt verk. Enten det blir godtatt av mennesker og kirkesamfunn og menigheter og politikere eller hva. Altså for dem, det betyr egentlig ikke noe. Det som er avgjørende er om vi blir akseptert av Gud. Ja. Og at vi får lov å erfare at Gud er med og styrker oss i arbeidet og gir oss framgang. Ikke sant? Det er faktisk veldig, veldig oppmuntrende. Ja. Og så kanskje du sier noen sluttord om vi er jo i en avsluttende tid i denne jordens historie, og vi ser jo frem til Jesu gjenkomst. Amen. Og jeg kan kun afslutte med at sige tak endnu en gang, for du vil være med i dette program. Og vi ønsker, at her fra Light Channel, igennem dette program, vi håber og vi beder om, at det har beriget den kristne erfaring. Vi ønsker ikke at ødelægge, men at opbygge og drage mennesker til en bedre forståelse. Af ja, og jeg vil kanskje få lov at tilføje, hvis det er okay, at du var jo inne på det, men jeg vil gerne liksom sige, at vi ønsker jo ikke at styre andre mennesker, hvad de skal gøre med sin tiende. Det er jo Gud, som må få lov at kalde på mennesker og vise dem, hvad de skal gøre. Så sådan er det med os. Jeg giver min tiende til de, som forkynner budskapet klart og rent. Jeg gør det, og jeg har fred med det. Men hver enkelt menneske, hvis de vil gi sin tiende til nyteologer eller hva som helst, så må de jo selv velge det. Ja. Ikke sant? Vi vil ikke styre det. Vi har bare tatt fram noen tanker som vi synes er viktige i denne forbindelse. Og det er viktig at tienden den skal gå til Guds sak. Mm. Det må vi tenke på. Det skal gå til den forkynnelsen som Gud kan verdsette, og som er i harmoni med Guds ord. Ja. Og det er egentlig det, der er mening med dette program. Så tak for nu. Tak, Abbe. Ja. Skal vi afslutte med bøn? Ja, jeg skal det. Ja, vår far, du som er i himmelen, vi takker dig for ditt ord, som rettleder oss og viser oss veien vi skal gå. Vi takker dig fordi at du har alltid opp gjennom tiden hatt dine tjenere, som du har styrket og opprettholdt. Og vi tror også at du i tiden fremover vil styrke dine tjenere. Og når det gjelder dette med tienden, så vet vi at du har gjort det slik at vi mennesker, vi skal gi verdsette alt det som du har gjort for oss, fordi du eier alt. Men at vi skal være trofaste imot deg ved at vi gir denne tienden til din sak. Vil du hjelpe oss? At vi må være trofaste forvaltere, og at vi må være i harmoni med din vilje. Vi takker dig for alt i Jesu navn. Amen. Amen.